til Ullensaker. For i natt ble over 1500 mink sluppet løs fra Stensby Farm på Nordkisa. En gruppe som er mot pelsdyroppdrett har sagt at den står bak aksjonen. Ja, som du ser så er det litt av kamp å få tak i dem. Det har i dag vært en hektisk jakt på de nærmere 1600 minkene som forsvant i natt. Da eieren kom hit i morges, oppdaget han at noen i løpet av natten hadde åpnet kurvene til dyrene og sluppet dem ut. Da hadde politiet allerede blitt kontaktet av bilister som meldte om at det krydde av mink på veien. Nei, det var jo som sagt masse mink i veien og utover hele gårdsplassen her og løs inn i skura da. Så det var sånn kaos på alle dører var satt opp og alle kasser, minkkassene var satt på gulvet da, sånn at de kunne hoppe ut av buret. Så ja, kaos. Da vi besøkte Stensby Farm hadde man fanget omtrent 800 dyr, og man regner med at rundt 70% havner tilbake i buret. Opprinnelig skulle halvparten brukes til avl, men nå må alle dyrene avlives eller pelses. Ja, det er på grunn av at identiteten er borte. Alle er hulter og bulter, og alle burkort vi hadde med som viste da foreldre, besteforeldre, kullstørrelse og så videre, det er da er ikke noe verdt noe lenger. Så sannsynligvis så må vi gå til skritt og pelse alle, fordi det er for stor risiko egentlig å satse på det som avlsdyr. I ettermiddag har en idealistisk gruppe radikale dyrevernere, som kaller seg De ville minkene, i en pressemelding sagt at de står bak frigjøringen av dyrene. Den eneste identifikasjonen de oppgir er denne siden på internett, hvor adressen til flere pelsdyroppdrettere står. Dyrevernerne mener at minkoppdrett er dyreplageri, og at minkene har det bedre i det fri. Oppdretterne derimot frykter en katastrofe for tamminken hvis den ikke blir fanget. Ja, det for det første er det mange ihjelkjørt allerede, men det er også de som er ute. Det er klart de er vant til å få både vann og mat fri tilgang hele tida. Og nå har jeg aldri vært, de har ikke noe trening på jakt eller å fange maten sjøl, og ikke hatt det i generasjoner. Så man kan jo bare spekulere hvordan det går utover når vinteren kommer. Og farm i Nordkisa i Akershus har sluppet løs rundt 1600 dyr i løpet av natten. Det er fare for at de fleste vil dø av sjokk eller sult. I frihet for første gang og svært uvant med biltrafikk. Men denne minken klarte å slippe unna. Det gjorde ikke andre artsfrender som ble sluppet løs i natt i Akershus. Stadig bæres det nye døde mink inn på gården i Nordkisa, der rundt 1600 dyr ble satt fri i natt. En organisasjon kalt De ville minkene har i dag vedgått at det var den som åpnet burene til dyrene. Organisasjonen ville gi minkene en siste sjanse til frihet. Men det som nå skjer er at minkene enten dør ute i naturen, eller må avlives når de fanges inn igjen av eierne. Dermed fører nattens aksjon til at alle dyrene må sendes til pelsproduksjon. Etter uavgjort kampen.